Ok, jeg har lagd noen videoer for å vise hvordan man kan jobbe med å lage et spill som ligner litt på gode gamle Space Invaders med Tunkable X. Så du går til Tunkable X, og så trykker du på Create New App, og så kan du kalle det for Space Invaders eller noe sånt. Man kan kalle det på 2021 Create. Så da får vi jo det velkjente oppsettet frem igjen. Og det vi skal bruke er noe som kalles for en canvas-komponent. Så du skriver can inni der, og så drar du Canvas inn i skjermen sånn. Og Canvas er det du trenger hvis du skal lage spill i Thunkable X.